ja in Zilke. Der Enkel in Zilke? Na da, ein Zylinder. Was mit der? Nein, da, Evo. Was für ein Zylinder? Mein Herr! Der auch so ein Zylinder. Ein Zylinder. Ein Feenzirke. Mein Enkel. Er kann aber der ein Zirke. Ella muss ja den Klippe üt auf Papier vor ein Zirke. Ella muss ja Telomer Brücke in Passa. Vor Teine ein Zirkel. Seha, noch hat er ein Fienzirkel. War er eigentlich ein Zirkel? Da findest du mange Zirkler her rum, ne? Men, wo dann willst du definieren Begriffe Zirkel? Over ein Ründing. Videon idag handler om matematiske begreber. Et begreb er ikke bare et ur, og heller ikke en ting, men en mental representation af en hel klasse af fenomener som objekter, hendelser eller personer. Det mentale innholdet av begreppet knyttet til et ord eller annet uttrykk og henger sammen med ting eller situasjoner i en viss kontekst i den virkelige verden. Tenk på begreppet kopp. Hvilke av disse tingene kopper, og hvilke det ikke? Og hvorfor egentlig? Hva innholdet af begrebet kop. At både indhold, udtryk og omfang af et begreb kan ændre sig i løbet af tider, vil jeg illustrere med et eksempel. Hvad ser du her? Et barn vil kanskje svare, det tak. Da tenker barnet kanskje på et hus laget av treklosser. Det trekantete prisme som taket anser barn vanligvis som trekant. Men i virkeligheten det jo et hus uten tak, selv om det trekantet der, og taket består av to rektangler. Innholdet i begrepet tak lærer barn i hverdagen, og det har lite med trekantformen å gjøre. Etter hvert hører barnet at denne formen heter trekant, men barnet vet ikke mer om formen enn at den ser sånn ut. Hør hva den kjente fysikeren og Nobelprisvinneren Richard Feynman sier om forholdet mellom begrepsinnhold og uttrykk. And the next Monday we were playing in a field and the kid said to me, say, what's that bird? What's the name of it? Do you know the name of that bird? I says, I haven't the slightest idea. He said, well, it's a brown-throated thrush. He says, your father doesn't teach you anything. But my father had already taught me about the names of birds. Once we walked and he says, that's a brown-throated thrush. He says, know what the name of that bird? It's a brown-throated thrush. In German, it's called a Fliegenflügel. In Chinese, it's called a qinglongtong. In Japanese, a tohatohara, and so on. And when you know all the names in every language of that bird, you know nothing, but absolutely nothing about the bird. And then we would go on and talk about the pecking and the feathers. So I had learned already that names don't constitute knowledge, to knowing the name of something. That's caused me a certain trouble since, because I refuse to learn the name of anything. So when someone comes in and says, you got any explanation for the Fitzcronin experiment? I says, what's that? He says, you know, that the long-lived K-meson disintegrates into two pies. Oh, yes, now I know. But I never know the names of things.
What he forgot to tell me was that the knowing the names of things is useful if you want to talk to somebody else. I løbet av tida blir begrepets innhold dypere og dypere hvis barnet gjør varierte erfaringer med begrepet. Viktig også varierte erfaringer med begrepets omfang, altså at barnet blir kjent med mange forskjellige representanter av samme begrepet. Det å fatte mange forskjellige objekter under samme begrepet en abstraksjon. Det følgende klippet fra Disney-filmen Innsiden ut viser på morsom vis hva abstraksjonen handler om. Hvordan stinker vi på det? Det går litt sånn her og der, men det en stasjon borti Fantasiland. Jeg kan en snarvei. Kom igjen, denne veien. Jeg er så glad for traf deg. Stasjonen rett igjennom her. Etter dere. Glede. Hva? Jeg har lest om dette stedet i manualen. Vi bør ikke gå inn her. Bingbong sier det den raskeste veien til hovedkvarteret. Jo, men glede, dette abstrakte tanker. Hva det du snakker om? Jeg går inn her hele tida. Det en snarvei, ser du det? F og A og R E. Snarvei. Jeg kan bevise det. Se på meg. Jeg nærmere stasjonen, fordi jeg tar snarveien. Vi kan gå rundt. Den veien. Den framme. Hvis du vil ta den lange veien, ja, så gjør det. Men Riley trenger å være glad. Jeg skal nå det toget. Bingbong vet hva han gjør. Han delfin. De veldig smarte. Ja, kanskje. Ok, hvilke abstrakte konsepter prøver vi å forstå i dag? Ensomhet. Ikke som det noen der inne. Jeg skruer den på i ett minutt og brenner ut guffa. Hva sa jeg? Dere i hovedkvarteret på 0,6. Det er skulder du ser. Wow! Hva det som skjer? Nei, de skrudde den på. Aldri sett dette før. Ah! Fjeset mitt! Mitt nydelige fjes! Wow, hva dette for noe? De abstraheres. Det fire faser. Dette den første. Ikke objektiv fragmentering. Dere, ikke få panikk. Det som viktig at vi alle holder sammen. Oh. Wow! Vi har i andre faser. Vi dekonstrueres. Hva betyr abstraksjon her med trekantene? Det betyr å se bort fra alle detaljer som farge, størrelse, hvor stor vinklene og fokusere bare på den ene avgjørende egenskapen, nemlig at det en todimensjonal form med trekanter. Det utgjør klassen trekant. Men abstraksjon spiller en enda større rolle i barns begrepsutvikling, som teorien til Jerome Bruner viser. The fact that the world as in its finished state does not come in upon you, but comes in upon you as a challenge, and that your task is to take this challenge and construct something of it that has some meaning, turning things into meaning. And I mean, this is relevant to the way in which kids, in their first, well, starting particularly at toward the end of their second year, when I started doing my study, I've spent a decade or so working with little kids and being amazed at the way in which they move into linguistic patterns, and with it comes a way of understanding the world and reaching for things. Bruner sier
Adverbbegriff kann repräsentieres en aktiv, ikonisk eller symbolsk. Og språklig en speciell måte av symbolsk representation. Jeg illustrerer det først med et hverdagsbegrepp. Hun. En aktiv betyr med en handling. Det her å gjøre førstehånds erfaringer med en ekte hund. Ikonisk betyr med et bilde. Et bilde har færre detaljer enn virkeligheten. Det altså mer abstrakt. Picasso sitt bilde av samme hunden har enda færre detaljer. Det nesten symbolsk. Symboler av hunder finner vi for eksempel også på forbudsskilt. Den språklige representasjonen gjengir begrepsinnholdet med ord. En hund et dyr med pels på fire bein som sier vuff vuff. Nå ser vi på det matematiske begreppet trekant. En trekant en todimensional geometrisk form med tre kanter. Et dypt begrepsforståelse innebærer at vi ser sammenhengene mellom de forskjellige representasjonsmåtene. Men siden representasjonene blir mer og mer abstrakte, spiller det også en rolle i barns utvikling. I barnehagealder inaktive førstehåndserfaringer svært viktige. Før vi introduserer symboler, må barnet først ha utviklet en viss forståelse av begreppets innhold.